For da bodde vi i Hammerfest, verdens nordligste by. Så flyttet vi enda lenger nord, til Sørøya. Hvor? Egentlig. Så var det hest vi ønsket oss. Nå gjelder det bare å komme i gang med treningen, sånn at vi kan begynne å ri på dem. Det er helt desperat nå. Mongolia ligger nesten helt på andre siden av jorda. Det er en lang reise for å finne en kameltrener. Det er så mange der! Her må det være mange gode kameltrenere. Hvor langt er det egentlig til Norge? Adja sier at han kan komme. Sånn at vi kan fortsette å trene på kamelene. We love him, like your brother. Is he squint? How old? Best of him. Jeg tror ikke dette er så lurt, pappa. Lurt og lurt. Synes du det var hardt? Ikke godt. Gjorde du? Det er så fort. He's proud of you. Check, check. Det er virkelig stort å kunne ri på bord. He's a strong camel. Masjukt.